for så mange deilige år. Kjempebra over kjempekorps. Her kommer vi fra Østre Aker. Vi et korps som har kolør. Her har vi Østre Akers egen kokk på kjøkkenet. Vi glad I grønt, Østre Aker. Ja, det derfor jeg har grønt. Hvorfor skal folk komme til Østre Aker på mandaget? Det for å stresse ned etter jobben, og så spise seg gode møte. I god tid før øvelsen står en spiller klare. Nemlig? 6:30. Helt til klokka 21. Spilling og fest. Østre Aker fest. Ja, skål! Og dere, vi vet jo alle sammen at grønt